debuterte jo sammen med Nypa. Her da, frisk start for RBK. Rekdal. Tidligere i år. Fin rulle. Det er godt gjort av Magnus Holte. Kommer på skuddhold her, og det smeller i metallet. 23 gangene de har møttes. Her da. Ytterforskrudd fra høyre. Heggelund på volley, og det er nære. Nå skulder ut av ledd, eller hva det var for noe. Skuddet. Her da, Magnus Moen. Skjærer inn i banen. Her har vi sett han tidligere i oppgjøret. Ja, det er fint gjort av litt ekkel ball å jobbe på for keeper. Og da er Magnus Moen frem på. Ta fordel av det. Trilleball til Krokpø. Moen taper til Flåte Simonsen. Ja, det er en fin ball for Magnus Holte. Skuddet kommer, og der! Til Solheim Dahl. Spiller seg fint ut her. Rosenborg kan få enda en mulighet. Viresheim Pål setter fart inn mot 16-meteren og sikter mot lengst. Dobbelbytt hos Rosenborg. Her da. Den er fri for Nalo. Gjestenes ball. Her da. Idesheim på. Kan utfordre. Sender videre til Holte som kan punktere kampen. Hva han gjør. Kommer seg fint. Fri. Her da. Kasai med skuddet. Og det er en voldsom mulighet. Med Batta i spissen her. Thomas Pedersen høyt i banen nå. Ja, nok en kjempemulighet. Kulego som får. Løst det. Nydelig. Fram imot Flåte Simonsen med den redningen. Spenning. Iskall her også Henrik Lidahl Jamne. Åh, det er nære. Full tenning i Nardo-leier. Ja, det er altså så nære. Reitan Sunde tar over. Skuddet kan komme mot nærmeste. Ja, den er småfrekk. Det er et skudd her. Kun to mann i mur for Nardo. Ja, trøkker den midt på keeper.